Forslag til ny tekst på linje 175 og 176. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig vedtatt. Forslag 844, linje 183. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig vedtatt. Forslag 846, linje 215. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig vedtatt. Forslag 851, linje 226. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig vedtatt. Forslag 857, linje 270. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig vedtatt. Forslag 859. Under næringsliv. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig vedtatt. Forslag 861 under næringsliv. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Ja, forslag 864, linje 294. Redaksjonskomiteens innstilling tiltredes. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig. Forslag 866, linje 297. Redaksjonskomiteens innstilling avvises. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Enstemmig. Da vil vi bare ta innstillingen som sådan under. Vi konstaterer at samtlige innstillinger er... Ja, Jarle.
Under det siste punktet vi behandlet, så har du sett nederst på siden, så har vi et forslag, og det går på at staten bidrar med risikolån til norsk industri. Og det er jo det som har vært diskutert, så det må vi også formelt vedta. Ja, da tar vi an. Redaksjonskomiteens forslag til nytt kulepunkt etter 297, at staten bidrar med risikolån til norsk industri. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Det var vedtatt med akklamasjon. Så langt vi har registrert da, så er det ingen avvik, men vi legger bare fram følgende. Redaksjonskomiteens innstilling til redaksjonskomiteens forslag godkjennes, det vil si samtlige vedtak. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Innstemmig. Da er vi over på Forbundet for ledelse, næringspolitisk uttalelse. Og dirigentbordet antar at dette har nå delegatene lest gjennom. Og vi har en innstilling. Jeg siterer følgende. Innstilling fra redaksjonskomiteen. Uttalelsen godkjennes. De som stemmer for redaksjonskomiteens innstilling forholder seg i ro. De som stemmer mot viser det med stemmetegn. Her stemmes. Da har vi godkjent uttalelse, næringspolitisk uttalelse. Takk. Da er neste punkt på dagsorden valg, og dirigentbordet foreslår en halvtimes pause. Og da er vi tilbake.